deg klar for Amtstravaganse. We're going to share lots of stuff about ourselves with you, our Disney Channel fans. Vi med bak kulissene. Welcome to the set of Ant Farm in the heart of Hollywood. Vi viser de sprøste episodene. This marathon is antastic. Og vi blir kjent med skuespillerne og får svar på noen avslørende spørsmål. Do you know a real girl named Lexi? Amtstravaganse. Mandag til fredag fra klokken 10 på 5 på Disney Channel. Au!